thinking of her. Been a little while since I wrote you, and I know that you're oblivious to how much time has passed you, but I got a couple questions that I really need to ask you. Do you feel like Clark Kent yet? Super in the booth, like your past with Clark Kent, so you maneuver it aloof. See, a consumer with the truth is a difficult find. Helt ærlig så synes jeg ikke den var så dritbra, men jeg filmet liksom antrekkene hver eneste dag. Så vi sier at etter skole så hadde jeg nødt til å filme. Og det var litt stress, så alle klippene var liksom ikke like, fordi at noen klipp var filmet med et bedre kamera. Selv om noen av klippene var dårlige, så håper jeg at dere likte denne videoen, selv om man ikke var helt proff. Jeg synes uansett det var skikkelig gøy å vise hva jeg gikk med denne uken. Jeg har heller ikke noe sånn spesiell klesstil, men... jeg vet ikke, det er jo gøy å vise, I guess. Tusen takk for at dere hadde lyst til å se på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!